tilbakemeldinger. Men forrige gang så prøvde jeg jo rett og slett, hvis jeg skal forklare det en slide, å vise hvordan dybdelæringsbegrepet har vandret fra disse ganske ulike internasjonale forskningsbidragene til tre norske policydokumenter. Vi bytter på en måte språk. Vi bytter dialekt fra et vitenskapelig språk som lever i sin på en måte kultur internasjonalt til et norsk utdanningspolitisk språk som har en annen funksjon. Og i den overgangen der fra en dialekt til den andre så blir altså det internasjonale ordet deep learning til det norske ordet dybdelæring. Og så prøver vi da å jobbe med hva er det faktisk det betyr. Og det betyr, jeg vet ikke om det godt eller dårlig bilde, men det sikkert mange av dere som, hvis dere har litt god tid, så kjøper ingredienser og så koker dere kraft. Og da vet dere at man har litt forskjellig. Man har gullerot, og så må man ha litt selleri, og så må man ha noen pepperkorn, og så kanskje litt urter, og kanskje aller helst noen kraftbein. Og så står, og det ganske forskjellige ting, så står det ganske lenge. Og så reduserer du på en måte det ned til ganske lite. Ikke til det blir en bitteliten sånn firkant, for det jo de du kjøper når du jukser. Men det blir ganske lite, det blir veldig konsentrert. Men du kan egentlig se på den norske definisjonen som de hadde oppe her i sted, som den bittelille kraftbuljongterningen. Det enormt mye der. Og så skal altså hver enkelt skole putte den terningen i sitt eget vann, altså sin egen kultur, og blande det ut igjen. Og da vil det på en måte bli kanskje alt det som var inne der, men litt farget av hvordan det var på hver enkelt skole. Så vi prøvde jo å se sammenhengen mellom det teoretiske i dybdelæringsbegrepet, de utdanningspolitiske dokumentene, og skulle dere reflektere dere inn i deres praksis på skolen. Og da var jo altså en av de viktige tingene dette hentet fra kunnskapsgrunnlaget, det var rett og slett at man gikk gjennom læringsforskningen. Og da er det i disse sju punktene her veldig stort sammenfall mellom hva som sto i denne rapporten, altså nummer én. Så skjedde det også en oversettelse av en internasjonal tabell, håper jeg, med dybdelæring, overflatlæring, som hadde en hensikt i denne boka, men som altså da blei grunnlaget vårt når vi skulle snakke liksom dybde versus overflate i en norsk sammenheng. Det skal jeg si noe mer om i dag, for det ikke helt ukomplisert, og det henger sammen med digitalisering. Men så har vi altså landet på denne definisjonen, som står altså i det grunnlagsdokumentet som alle de 14 læreplangruppene, i tillegg til den tverrfaglige nummer 15, skal forholde seg til når de har lagd læreplaner. Og de leverte fra seg en, så å si, denne uka.